lære seg å ta styringa en spennende prosess. For hvert eneste skritt du tar, lærer du noe nytt. Å ta styringa handler om å holde orden. Det handler om å ha oversikt. Det handler om de små detaljene og det store bildet. Det handler om å slippe kontrollen når det riktig, og det handler om å ta kontrollen når det nødvendig. Ta styringa.